Når det gjelder hvordan vi som journalister skal skape tillit, så tror jeg vi for opptatt av svarene. Og for lite opptatt av det som jo journalistikkens kjerne, spørsmålene. Stiller vi de riktige spørsmålene? Menneskene i rustbeltet i USA, de følte jo at vi ikke har stilt de riktige spørsmålene. Der må vi skjerpe oss.